En av de sportene som har fått mer oppmerksomhet under korona er e-sport. Gaming på nett har blitt et viktig samlingspunkt for mange unge på Sunnmøre, og flere er del i både klubber og fellesskap. Jeg startet med å spille litt smått dataspill. Jeg har egentlig spilt hele livet, men jeg startet å involvere meg mer i dette her med e-sport og konkurransedelen av det mot 2018-2019. Da ble jeg plukket opp av en nystartet sunnmørsklubb som heter Metisport, og som nå driver lag i forskjellige nettligaer som stiller opp på litt arrangement der det lar seg gjøre også. Og hva har det betydd å være del av den ligaen? Det å være en del av klubben spesielt, det er vært en opplevelse. Ikke bare har det vært gøy, man har blitt kjent med så mange nye mennesker gjennom driften av klubben, men det har også vært veldig lærerikt. Man har lært seg både dette med struktur, og hvordan man skal forholde seg til hverandre, og logistikk. Masse sånne greier som man gjerne kan lære også gjennom å være i et styre i et generelt idrettslag. Dette er et godt eksempel på et typisk e-sportsenter, der man kan sette opp flere datamaskiner på linje i lag, og så kan folk sitte og spille med hverandre, der de kan sitte og se på hverandre, og i helhet blir det da veldig, veldig sosialt å være til stede på en sånn plass som dette her. Og hva er erfaringen din med sånne arrangement? Slik arrangement er ikke bare lærerik i forhold til det spillet du spiller, men det er også veldig sosialt. Man blir mer kjent med de folkene man sitter ved siden av, og man får rett og slett positive erfaringer utifra det som skjer enten når man sitter nede i salen, eller oppe på en eventuell scene. Det varierer veldig hvordan man er sosial, egentlig. Med tanke på at masse av det skjer jo på nett. Men de gangene vi samles og er til stede i samme rom, da er det veldig sosiale arrangement der vi kan bruke tid i lag, flire i lag, og rett og slett knytte til sterkere band som venner og som mennesker generelt. Men i dag skal det skje over nett? I dag skjer det over nett, og det har det vel gjort de siste par månedene også. Så i dag så skal vi sende runder til Metisport i det som heter Telia-ligaen, som er Norges største nettbaserte liga innenfor forskjellige spill i e-sportverdenen. Og akkurat det du skal spille og gjøre i dag, det er... I dag skal vi kommentere Metisport sin kamp i Counter-Strike, der de faktisk kjemper om opprykk. Det er måten ligasystemet funker på, det er litt samme som i fotball. Man kan spille uavgjort, man kan vinne, og man kan tape, og da får man poeng ut fra hvordan man utfører. Så krysser fingrene for seier i dag. I samarbeid med Sparebanken Møre, Sveiseoperatøren og Metisoft AS, jeg gleder av å ønske alle sammen hjertelig velkommen tilbake til twitch.tv/metisport. Mitt navn er Jonas Volde Åkre, jeg skal gjøre dere som kommentator for kvelden, og dette her, det er en stor kamp. Metisport skal i kveld møte Nordavind Academy. Moen ble ikke plantet enda, men der hører jeg soundcue. Moen, med den i handa, får første kille. I en god posisjon til å ta ned neste også. Så det er en fin crossfire her. Supermoen står relativt aggressivt. Men Sunn går opp aggressivt han også, og da plutselig så det Annum igjen alene, 2-1. Det å være en del av Metisport er først og fremst utrolig artig. Jeg var så heldig å være med helt fra startet, fra da vi startet med å bygge eller endre på omdømmet fra e-sport til noe negativt, til noe positivt. Det er jo noe av det kjekkeste jeg var med på. Og så er jeg vært så heldig og fått lært meg utrolig masse med prosessen og litt hvordan det er å bygge opp en klubb fra starten da. Jeg startet jo selv med null erfaring, og nå vil jeg si jeg har ganske god erfaring. Så jeg har vært veldig heldig der da. Men helt siden vi startet med e-sport, så er det kommet nye klubber hele veien i det lokale, og det er jo utrolig kjekt å se, for det at uten denne bredda, så er det ingen topp heller. Og her er utrolig mange talent som vi ikke vet om enda, som er i det lokale e-sportmiljøet. Og skal vi være gode i gang i fremtiden, så er det viktig å få med alle, så det lokale e-sportmiljøet er utrolig viktig å få med seg. Altså, dette er jo så godt eksempel på dette med idrettsglede, fordi at jeg føler at man, når man vinner i lag og kjører på som en enhet i lag, så
blir det automatisk, kjenner man på den gleden av for eksempel å vinne en fotballkamp. Det blir jo tilsvarende hele veien. At man gir ting som et lag, og når man løfter hverandre opp på den måten, så blir ting mye bedre.